På femte ser vi Batcat komme seg ut av en trang situasjon. Tydelig som at, ja, gjør det her, så skulle jeg norsk til det. Over med to enorme skudd der. Veldig viktig skudd, og bomba er jo trapped i setspånda. Og se, Bats, det er helt av deg inne! Hvor skal du løpe? Og piker faktisk om å få det også! Og få et kille også! Og så hopper kamera bort, kamera, please! La oss se, Bats! Fjerde er El Hagolini med et sterkt løp. Ja, det er langt. Når den er begynt å komme løpende opp denne gangen, så er det mye raskt ut mot A, og en stor suksess, og Simma. Så er opp A til toppen av taket. Denne gangen ikke å hage stak. Så tenker jeg at han tar med to, tar med tre. El Hagolini. Hva de gjør egentlig? Det er en såkalt Envy-strategi, det de gjorde der. På tredje får Day en fulltreffer. Så ja, de kan switche litt opp, bringe litt forskjellige spillestiler inn på A, men også kan ta noen lag offline. Og jøsse navn, Day! Sånne skudd det vi ikke vant til å se hver dag, og blir plukket opp etterpå da, Polly som svarer med et flott skudd fra sin egen del også. Mystic holder seg i livet mot alle odds på andre. Allerede runde to skal jeg møte forandre av Mystic. Han prøver å pike, men får ikke helt bekreftelse på når de kommer rundt. Han gjør jo ingenting når du får så vidt plukke med to mann også, det er de som kommer løpende. Går ikke ned engang. Ett hitpoint han står inn i, han tar med nummer tre også. Tre og fire Mystic med, ja, slap, så får de en siste der, men Mystic. Ja, det Eko eller ikke, når du står igjen på ett hitpoint etterpå, hvis de da i tillegg motstanderlaget spør på chat. Ja, hvor mye hadde du igjen egentlig? Jeg topper, den svir litt. Og på første lurer vi egentlig litt på om Skurk bare var heldig. Det er smart å stekke oppå for å prøve å få ned vinkeren rundt og Polly. Fuck, helt spade, men... Skurk, da. Det er greit at du kaller deg selv en tyv, men å stjæle penger på den måten her. Ja, det er jo frekt. Jeg tror faktisk ikke det var villig heller. Jeg tror han bare sprang med kniven og så bare... Han sprang og veier med kniven, og så tråkket hans ut i sikt hans.